Are you excited for spadag? You're more creeper, hey? Yeah. Can you see me? Yay! We're ready! Så her har vi resultatet, kan du se det? Det er ikke perfekt, men det er ikke så enkelt å få det helt jevnt med den store maskinen, for den er ganske stor. Men det er en plan med det, fordi at den linjen her den går akkurat under hodvaget. Den kommer ikke til å vise ut når det er hodlaget på. Kanskje litt teit ut når du ikke har det. Det går bra. Ja, så prøvde jeg å sette opp hårene, for det siste var på klippen, så mistet han en del av malene sin her. Men du har mer enn opp mal å ta, da, så det går vel egentlig bra. Skal vi vaske halen? Hurra! Kan du stå der og leve livet mens jeg rydder opp her etter deg? Kjører for det som en halv hest som ligger. Skjønner bare halve ansiktet ditt. Pels, sa du. Klart for spørsmål!